Ja, takk for det og vel møtt til en ny samling her. Før vi begynner så føler jeg behov for å be litt. Far i himmelen, jeg vil takke for den lykken du ga meg i livet og få høre om deg. Takk for jeg har fått bli litt kjent med ditt ord. Og jeg ber deg om en stund her nå i formiddag, hvor du kan få tale til oss. Gjennom det jeg skal ta frem av ditt ord, Herre, og gjennom de tanker som på en måte jeg knytter til. Så vi takker deg for ordet ditt, og vi takker for de mange fine stunder som vi har fått oppleve og kjenne på denne helgen her. Og vi ber om at dette ordet som vi har hørt må få spire og gro inn i hjertene våre. At ikke det vender tomt tilbake. Det har du sagt, og vi bare ber om at det må få falle i god jord. Så velsign de unge her og de eldre med, og vi bare ærer deg og takker deg nok en gang for den nåde du har gitt oss. Så vil jeg bare takke for landet vi bor i, for det herlige landet som vi har fått vokse opp i her, og for at vi har fred og ro. Og ber deg her om at du hjelper de som styrer og bestemmer i landet, så de kan få visdom til å gjøre det som er rett. Og så ber vi også om at det på et eller annet vis kunne bli en minning, påminning om at du lever for dem som styrer og bestemmer. Så tar vi også med her de mange som i denne stund lider for ditt navn, som sitter i fengsel, som er skilt fra sine kjære, og som gråter, og som er fortvilt, og som er i nød. Så vi bare minner deg, Herre, du, den allmektige Gud, om disse i denne stund. Takk for at du vet om dem og ser dem og kjenner dem. Selv om vi ikke har peiling her, så vet vi at du har. Og det vil vi takke deg for. Amen. Ja, da skal jeg også prøve å si litt om et emne som egentlig er veldig utfordrende. Og her er så mange ting, så håper jeg å si velsignet være den predikant som vet å begrense seg. Jeg skal prøve i alle fall å dele litt med dere ut ifra dette her enorme emnet som har med den store hvite trone å gjøre, før vi går litt inn i noen vers der og bare kommenterer litt, for det må bli litt. Så vil jeg bare si til både dere og til meg selv at vi må jo være enormt privilegierte her, så har en mulighet til å enda en gang høre om det største av alt her i livet, evangeliet om Guds sønn. Og jeg tenker det at, jeg håper det at ikke det må være forgjeves for oss. Altså, det er faktisk noen som har hørt Guds ord, og så ble det dem til ingen nytte. Det ble forgjeves. Tenk det. Og så det er noe som vi på en måte bare skulle minne hverandre om også, sant? At dette som vi nå gjør her nok en gang, det er jo egentlig en kjempeflott anledning til å samles om Guds store sønn. Og at vi har en Bibel, det er jo bare noe som for meg blir større og større. Så her har vi altså fra vi var liten, og jeg kan jo si det for min del, da, fått lære om Guds sønn som skapte himmel og jord, og som kom hit ned for å frelse oss ifra vår synd, og gi oss syndenes forlatelse og et evig liv. Jeg blir ikke lei av å høre det. Jeg blir bare mer og mer takknemlig. Så det vil jeg bare helt enkelt gi uttrykk for her nå. Og så er det jo også slik, vet vi, at vi kan høre en ting om igjen og om igjen. Men så kommer det et øyeblikk hvor vi kjenner det at det blir en åpenbaringsånd og en
form for visdomsånd over det som vi leser og hører. Jeg håper du opplever det av og til, at når du leser denne boken, så går lys opp. Det skinner noe fra ordet inn i ditt hjerte. Jeg håper virkelig du har kjent litt på det, for hvis du har det, da har du fått noe inn i ditt liv som ingen kan ta fra deg, og som gjør deg trygg og rolig på en måte i forholdet til Herren. Så det er jeg veldig i hvert fall takknemlig for, at jeg har kjent litt på det der. Når jeg har lest for min del her i boken i noen år nå, jeg er ikke så veldig gammel, men jeg er blitt gammel altså, så har jeg lagt merke til at det er en rekkefølge. Altså Herren tar oss inn i sine tanker og deler sine tanker med oss. Tenk på det da, i seg selv. Det er jo ganske enormt. Derfor skulle vi bruke enda mer tid på Herrens ord og Herrens tanker. Men jeg har lagt merke til det at når jeg har lest, så er det ofte veldig tydelig da. Noen ganger er det litt mer skjult, men ofte er det tydelig at det er en rekkefølge i de mange ting. Og i går så på møtet så ble det lest ifra Joel, profeten Joel, i kapittel 3 var det. Og så tenkte jeg det at, ja, når vi leser i Joel 2 og 3, så legger vi merke til at det er en, på en måte en sekvens i utviklingen eller i hendelsene. Det synes i alle fall jeg for min del går ganske klart frem. Vi kan lese om en annen plass, for eksempel, det kjenner du vel sikkert også til, men jeg bare nevner det. Du leser om Daniel som står for Nebukadneser og tyder drømmen som kongen har hatt. Og igjen så finner vi at det er en rekkefølge i historienes begivenheter som skulle komme. Før de enda til var kommet, så forkynte eller proklamerte Daniel for kongen. Først er det slik, etterpå kommer det slik, deretter og så videre. Når du, dette er bare noen gitte eksempler. Når du for eksempel leser i 2. Tessalonikabrev, det andre kapittelet, så ble vi også der oppmerksom på at Herren vil presisere for oss at det er en rekkefølge i det som skal skje før Herren kommer. Og så legger jeg merke til hensikten med at den hellige ånd på en måte gjennom Paulus der gir uttrykk for en rekkefølge er at du og jeg, eller til de som var der i Tessalonika, ikke skulle bli skremt. Sant? At ikke de skulle bli redde og skremt og skjelve av frykt. Så det sier meg bare det altså, at Herrens ord er gitt oss med også det for øyet å bringe meg og deg til ro omkring de mange ting. Jeg synes det er vakkert å legge merke til. Herren, ja, forstå meg rett, Herren brøler ikke fra sitt ord. Det gjør han også. Men til oss så roper han og forkynner og proklamerer. Hør, mitt barn. Hør, min sønn. Hør, min datter på meg. Og du skal få et sinn. Og du skal få en sjel som bringes til ro. Så det er, det hadde jeg lyst til å si som en liten innledning jeg har sagt, og jeg må jo ikke glemme selvfølgelig den enda tydelige proklameringen av rekkefølgen som vi finner nettopp i 1. Korinterbrev 15. Det har vært sitert, men jeg bare nevner det for deg igjen. 1. Korinterbrev 15 og vers 20 der og utover, så ser du en rekkefølge av at oppstandelsen skal ikke finne sted nærmest i et øyeblikk på samme tid for alle. Og hva er hensikten for at du og jeg skal vite det da, tror du? Jeg tror nettopp det når vi nå skal innom litt dette her i Åpenbaringen 20, så skal vi vite det. At for oss som tror på Herren, for oss som er frelst, så hører vi til en annen oppstandelse enn den som vi finner beskrevet der i Åpenbaringen 20. Jeg skal prøve å si litt mer om det,
Men for meg dette her ord som på en måte bringer meg til ro, rett forstått. Herren vil ikke at vi skal være uvitende om hans tanker, og han tar oss faktisk inn i sin verden, og det synes jeg en herlig tanke. Jeg vet ikke om det noen andre guder, såkalte guder i denne verden, som løfter sine tilbedere inn i sine tanker. Jeg har i hvert fall ikke hørt for min del. Så i 1. Korinterbrev 15 og vers 24 skal vi bare ta det verset der, for det tar oss nettopp inn i Åpenbaringen kapittel 20. Deretter kommer enden, sier han. Altså Kristus er oppstått, han er førstegrunnen, deretter skal de som hører Kristus til bli gjort levende ved hans komme. Og så kommer dette vers 24, deretter kommer enden når han overgir rike til Gud og Faderen. Altså, her er snakk om et rike til Gud, han overgir rike til Gud og Faderen, etter at han har tilintetgjort all makt og all myndighet og velde, for han skal herske som konge. Til han får lagt alle sine fiender under sine føtter. Så, dere, dette ordet her, jeg tar det slik det står, altså. Det prøver jeg å gjøre alt med Guds ord. Så er det gitt til sammenhenger som gjør at vi må tolke det likt og billedlig og slikt. Men altså, i all hovedsak så tar det slik som det står. Og her er det helt tydelig det at Herren taler om at denne oppstandelsen her, det kommer en ende, sant? Deretter kommer enden. Så vil det altså finne sted etter at rikets tid er over. Kristus skal altså være konge på jorden, men han skal ikke være konge på den jorden som Bibelen beskriver oss i det uendelige, sant? Det vil vare i 1000 år, står der. Og når de 1000 årene er omme, så løftes vi inn i en rekkefølge i Åpenbaringsboken, det kapittel 20. Og hvis vi nå går litt bare inn i Åpenbaringsboken, kapittel 20, så stopper vi bare der, eller jeg nær sagt sier det slik, da stopper jeg for helt enkelt noen trekk der ifra vers 11. Og vi burde sikkert lest her sammenhengen og slik, men jeg går rett inn da i vers 11, så håper jeg at det er greit. Jeg så en stor hvit trone, og ham som satt på den. For et syn han fikk. Sant? Jeg så en stor hvit trone, og han så ham som satt på den. Og så kommer det. For hans åsyn vek jorden og himmelen bort, og det ble ikke funnet sted for dem. Vek bort, altså bare ved at den store hvite trone, jeg leser ikke om denne, altså det ble som om en trone i Daniels bok. Det var en som satte seg, og han så ut slik og slik, og så senere så ser du en menneskesønn som kommer bort av ham, den gamle av dag, og så videre. Der blir tronen, blir den beskrevet. Men her blir det liksom, her er det en stor hvit trone som Bibelen omhandler her, som får enorme konsekvenser. Og det står altså at himmelen og jorden viker bort, bare ved den allmektiges nærvær, og ved at han nærmest løfter blikket, sant? For hans åsyn står der. Og jeg bare stopper litt for det synes jeg er så mektig. Der står et ord i profeten Habakkuk, det 3. kapittelet og det 6. vers. Kapittel 3 og vers 6 i profeten Habakkuk. Der står det sånn. Hør nå på den her. Han ser opp. Og hva så skjer da? Folkene skjelver ved hans blikk. Og jeg synes det er et ufattelig ord. Han bare
ser opp denne mektige Gud, så skjelver alle folkene. Tenk det øyeblikket når Peter hadde falt. Så står det, og Jesus vendte seg og så på Peter. Var det et blikk som gjorde slik at Pilatus og alle som var der skalva redsel? Var det det? Det burde de gjerne gjort det. Men han vendte seg og han fant Peter i mengden, og det blikket der fikk Peter til å smelte. Det var et kjærlighetens blikk. Det var et vennlig blikk. Det var et blikk til ransakelse for Peter. Og han gikk bort og gråt bitterlig, står der. Og jeg tenker det at det blikket der, det er en lykke for deg og meg, at vi har fått møte denne majestet. At vi har fått øye på den siden ved han. Sånn det står i lyset fra kongens åsyn, er det liv og nåde. Jeg håper du har fått sett det blikket der. Det står i en sang, det skulle gjerne stått i Bibelen vår også, men høyt fra det himmelske høye. Men det er sant det, høyt fra det himmelske høye, vennlig et blikk på deg ser. Ja, sånn er det for oss som har fått møte Guds sønn. Sånn er det for oss som har fått kommet inn under denne ufattelige Guds nåde. Men så er det en annen side ved denne enorme Gud. Sant? Det er akkurat så sol på himmelen, den har flere sider. Den er forferdelig. Den er brennende, den er drepende, den er dødelig, men. Han er livgivende også, sant? Men det er fra samme kilde. Og det er på en måte Gud, når Gud satte sol på himmel, så han da det åndelige for øye, kan du vite. Han taler om seg selv når han satte sol på himmel. Jeg er lyset, sier han. Fra meg så går der ut død, ja. Men fra meg så går der ut liv og kjærlighet, godhet og miskunnhet. Det er den samme personen vi snakker om. Så det var altså bare en liten tanke omkring dette her. Når han viste seg, så står det, for hans ansikt så vek himmel og jord bort. Det står ikke at han sa noe. Han bare var der. Dette er vår Gud. Ufattelig. Hvor vek det bort han da? Hvor vek det han? Eller hvor havnet det? Og der får vi en liten opplysning, tror jeg da, fra 2. Peters brev, kapittel 3. Og vers 7, så tror jeg det er at Peter tar oss med litt inn der i hva det er som skjer med himmel og jord. Du husker Noah og vannflommen, og den jorden som da var, står der, den vek under i vannflommen. Det var altså en tilværelse før vannflommen, dere. Og når vannflommen kom, så ble hele jorden og himmel omveltet. Det var enormt det som skjedde da syndfloden veltet over denne jord. Men så steg det frem en ny jord på en måte, sant? Men så sier Peter at den jorden som nå er, som vi befinner oss på, i denne tilstand, den er spart. Den holdes på vent inntil den dagen da Gud skal holde dom over all ugudelighet. Eller over de ugudelige, står der. Det er ganske, dette er svært å lese, altså, at den himmel og den jord som nå er spart til, så står det, ilden. Ikke en ild, men ilden.
Himmel og jord skal brenne, synger vi. Sant? Det er sant, det står sånn. Men den som tror skal finne. Hva skal han finne? Jo, han skal finne det som Jesus sa. Himmel og jord skal få gå, men mine ord skal ikke få gå. Du ser, når du leser her, så er det noe som blir. Himmel og jord viker bort, men troen blir. Himmel og jord skal få gå, men Guds ord blir. Ser du det? Det er på en måte som at Guds ånd setter likhetstrekk mellom ordet og troen i en forstand. Så den troen her, det er jo her alt liv går ut ifra. Alle ord går ut ifra denne troen. Den skal ikke få gå, men himmel og jord skal få gå. Men ikke mine ord. Det er altså Matteus 24, vers 35. Men det er altså, det er snakk om en ild her. Alt brenner opp. Og det skulle jo være noe for oss å tenke på. Det Peter er jo også innom, eller er det vel Johannes kanskje som sier at verden forgår. Verden forgår, du. Det prøver jeg jo å tenke på når jeg skal ha min ny bil. Av og til. Da må du passe deg, Rune, sier jeg til meg selv. Husk at verden forgår. Og de mange ting ellers som vi gjerne har lyst til å bruke penger på, du. Det er ikke noe galt med det, jeg ikke misforstår meg, men det er et sånt perspektiv vi må ha over livet vårt. Det er bare en liten stund. Og det som skal bestå, la oss investere i det, sant? La oss bruke tid på det, la oss bruke penger på det som skal bestå. Min ord skal aldri få gå. Ja, og så står det i vers 12 der. Og jeg så de døde. De døde. Ja. Hvem er det da? Og det her jeg bare prøvde å si det litt i sted. Altså, jeg bringes til ro ved å bli oppmerksom på de mange sannheter som Bibelen tar oss inn i. Disse døde her, de hører ikke med til den første oppstandelse, skjønner du? Og hvis du ser litt før her i dette kapitlet, så vil du se det at disse døde hører ikke med til den første oppstandelse. Den første oppstandelse, Kristus er førstegrøden, sant? Deretter skal de som hører Kristus tilbe gjort levende når han kommer igjen og henter oss, vi som tror. Vi hører med til den første oppstandelse. Og så er det snakk om noen martyrer som du kan lese om der i begynnelsen av kapittel 20, som også får del i den første oppstandelsen som kommer ut av denne her trengselstiden som skal komme. Dette er de som hører med til den første oppstandelsen, og salig er vi som har fått del i dette her. Du er salig, enten du vet eller ei, men må Herren gi oss hjertets opplyste øyne, så vi kan fatte det. Og Jesus, åpner du mitt øye. Så det er i alle fall, du må gjerne arrestere meg her, men for meg så er det ganske så klart at de døde her, det gjelder ikke deg og meg, vi som tror på Herren Jesus Kristus. Men det, du verden, mange er de, sier Jesus, som går på den breie vei, som fører til fortapelsen. Men få, ser du det? Du er iblant de få. Jeg håper du er takknemlig. Og det er et ord som jeg bare kommer på her nå, jeg husker ikke helt hvor det står, ikke det Lukas, det står om at dokker ble det unnt til å få del i oppstandelsen fra de døde.
Ja, i Lukas 20, vers 35, så står det, men de som aktes verdige, jeg blir så glad i det der ordet der, du store tid, jeg er blant dem som er aktet verdig til å få del i den kommende verden og i oppstandelsen fra de døde. Halleluja! Jeg er der, jeg også. Jeg er aktet verdig, ikke selvfølgelig for det at du og jeg har noe her som vi skal slå oss på brystet på grunn av, sant? Det er ikke det det går i, men en og alene på grunn av hans nåde og hans miskunnhet. Så sitter du her, og så er du blant dem som er aktet verdig. Det er ikke alle som er det, ser du. Men for en lykke det, for du og meg som har fått den troen inn i vårt hjerte. Så de døde, jeg tror altså det er nettopp de som er rett og slett åndelig døde, sant? Efeserbrevet 2 sier det, altså, dere var jo alle slik, døde for Gud, uten håp, uten liv, død, fremmede, og så videre. Så der er, ja, det er i alle fall tre forskjellige typer død i skriften. Det er den fysiske død, sant? Det er den åndelige død, og det er den annen død. Den annen død. Men altså, der er Jesus sier noe der i Johannes 5, som jeg bare har lyst til å ta frem litt. Johannes 5, så sier han, at den som hører mine ord og tror han som har sendt meg, han kommer ikke til dom. Han har evig liv. Han kommer ikke til dom, men har gått over fra døden til livet. Og her kan vi sitte, dere, for han sier rett innenfor, den time kommer, og den er nå, sant? Da de døde skal høre Guds sønns røst. Og vi er døde, vi, så lenge ikke vi tror på Jesus Kristus og blir fått del i syndenes forlatelse og det evige liv. Så sier Bibelen at vi er som døde å betrakte. Døde for Gud i åndelig forstand. Og den time er nå, sier han her, at vi kan ved å høre evangeliet og tro på Guds sønn, få del i et evig liv. Den time er nå. Lykkelig er vi som kan få sitte her og tro og vite at jeg har evig liv ved troen på deg, Jesus. Du store tid, vi må takke Herren for den åpenbarelsen han har gitt oss. Sånt. Her sitter jeg, ja, nå står jeg her, du sitter der. Og vi har fått høre dette, og vi kommer ikke til dom, sier han her. Vi har gått over fra døden til livet. Men legg merke til, i vers 28 og vers 29, undrer dere ikke over dette, for den time kommer da alle de som er i gravene skal høre hans røst, og de skal komme ut. De som har gjort det gode til livets oppstandelse, men de som har gjort det onde til dommens oppstandelse. Og så må vi føye til, ikke med mine ord, men da må jeg bare få presisere for deg, men det, når du leser bare dette ordet, så kan det jo virke som at alt skal skje på en gang, sant? Men så har vi nettopp stoppet for at Korinterbrevet 15 tar oss inn i nei. Når det gjelder livets oppstandelse, så er den delt opp i ulike faser. Ikke glem det. Trøst dere hverandre med det. Trøst hverandre med de ord. Vi skal møte Herren. Vi skal se han som han er. Men det kommer en time, sier Jesus, da alle de som er i gravene, de som ikke er gått over fra døden til livet, de skal også høre min røst, og de skal komme ut. De skal komme ut. Og bøker blir åpnet, står det noe om. Bøker blir åpnet. Kan du tenke deg altså for et øyeblikk?
Jesus sier et enormt ord. Det sier han jo hele tiden, men der er noe her som et streker under her nå for deg og meg. Matteus 12, vers 36. Matteus 12, vers 36. Jeg sier dere, hvert unyttig ord, hvert unyttig ord som menneskene taler, skal de gjøre regnskap for på dommens dag. Alt skal frem. Det som du har holdt skjult, det som du tror har vært skjult, han vet om det, denne Gud. Jeg synes det er enormt å tenke på dette her. Jeg må bare gå videre. Jeg har litt mer å si her før jeg avslutter, altså. Men jeg tenker jeg må bare få presisere det. Det blir jo sagt her tidligere, og jeg tror det var andre timen. Eller noe der, altså. Hvem dommeren er? Hvem som sitter her? Sånt? Jeg ser en stor hvit trone. Og så begynner de å åpne bøker, og så er det en som sitter der. Sånt? Det er en dommer. Hvem er det? Ja, hvem er det? Helt kort, Johannes 5, vers 22. Johannes 5, vers 22, så står det, han har gitt sønnen hele dommen. Apostelgjerningene 17, vers 31. Han har fastsatt en dag da han skal dømme verden med rettferdighet ved en mann som han har bestemt til det. Og apostelgjerningene 10, vers 42. Han bød oss å forkynne for folk og vitne at han er den som av Gud er bestemt til å være dommer over levende og døde. Hovedpersonen i hele Guds ord. Hovedpersonen i hele tilværelsen er Guds sønn. Guds evangelium er om Guds sønn. Han er på en måte, rett forstått, ikke interessert i noe annet. Sant? Og hva mener du om Guds sønn? Det du mener, og jeg mener om Guds sønn, skal avgjøre hva Gud skal mene og meg og deg en dag. Det er saken. Det du sier om Guds sønn er avgjørende for Gud, for hva Gud skal si om deg. Hva sier dere om Messias, sa Jesus? Hvem er han sønn til, og så videre. Han var interessert i å vite hva de hadde å si om han. Så spør han disiplene litt lenger ute der, hva sier folk om menneskesønn, hvem er han? Og så, sant? Og vet du, Johannes 5, nei, Johannes 8, vers 50, så står det, der er en som søker sønnens ære og dømmer. Spør om han er interessert. Spør om han er interessert den evige Gud og vite hva du og jeg har å si om hans sønn. Han er, det der fokus er du. Der er en som søker sønnens ære. Ja, så kommer vi til dette her som jeg har kvidd meg litt til å si da, men jeg skal prøve litt en fryktelig side ved Gud. Gud er en sint Gud. Vår Gud er rett og slett en sint Gud. En fryktelig Gud. Og i det gamle testamentet finner vi en rekke avsnitt. Vi har ikke tid til å lese det selvfølgelig, men det er en rekke avsnitt som viser Guds vrede for oss. Jeg skal bare få to vers. Salme 7 og vers 12. Salme 7 og vers 12. Hør. Gud er en rettferdig dommer og en Gud
som er vred hver dag. Salme 7, vers 12. Gud er vred hver dag. Og i Zakarias kapittel 1, vers 15, så lyder det: «Jeg er meget vred på de trygge hedninge folkene. Og jeg har ikke forandret meg.» Det var mine ord, men det sier han et annet sted. Zakarias 1, vers 15. Ja, så sier du kanskje, ja, dette sa han jo før Golgata. Nå er det jo annerledes, for Gud er jo forlikt. Nå gjelder jo det ordet fra Golgata at Gud er forlikt, Gud er fornøyd, Gud er forsonet. Ja, men hvis vi leser Romerbrevet kapittel 2 og vers 5, så ser du der, og dette er sagt etter Golgata: «Med din hårhet og ditt ubotferdige hjerte hoper du deg opp vrede til vredens dag.» Ja, men ikke all synd tilgitt da? Ikke all synd sonet da? Hvordan kan dette stemme? Er Gud fortsatt vred? Ja, jeg spør, for jeg har bare merket meg det at det er faktisk noen som tenker som så at, vel, Gud, etter Golgata så er det bare smil derifra. Men det er Bibelen veldig tydelig på, synes jeg, at det er ikke tilfelle. Det som er tilfelle, og det som er saken, og det som er nøkkelordet for deg og meg, som vi må forkynne ut, det er dette: i Kristus forlikte Gud verden med seg selv. I Kristus, der er svaret. Der er nøkkel til livet. Der er nøkkel til syndenes forlatelse og det evige liv. Men utenfor han, så er det Guds vrede du møter. Og den er ikke god. Og derfor så skulle vi også hoppe av takknemlighet og glede dere over den overbevisningen som den hellige ånd kan få gi oss her nå, sant? Jeg er i Kristus Jesus i denne stund. Jeg er gått over fra døden til livet. Jeg skal ikke dø, men jeg skal leve med han i all evighet. Det er en stor ting. Men utenfor Kristus, det er bare helt fortvilende. Da møter du Gud i ild og i en fryktelig situasjon. Og det er det på en måte vi får et lite innblikk her. Det er få linjer som står, men det er et forferdelig innhold. Men han viser litt av denne forferdelige ild Gud mange ganger. I det gamle testamentet er det en rekke eksempler på at Gud slår ned i ild over synden. Jeg hadde skrevet opp her, så du kan eventuelt få det etterpå, men det er mange eksempler på at Gud viser sin vrede gjennom ild. Og bare for at ikke du skal tro at du hører gamle testamentet til, enkelte som ikke vil lese det gamle testamentet, og enda mindre kongebøkene og krønikebøkene, for det er så mye krig, det er så mye blod, de får en Gud fremstilt som på en måte ikke stemmer med det nye testamentet. Jeg lurer av og til på om folk har lest det nye testamentet også, når de kan si noe slikt. Hør døperen Johannes for eksempel. Han forkynner dom over dem som ikke vender om. I Matteus 3, vers 7 utover, så kan du lese det. Jesus, det er sånn at det er få som er så tydelig på ildovnen og fortapelsen som han er. Han sier jo for eksempel i Matteus 13, Jesus fortsetter på en måte der hvor døperen Johannes slapp. Matteus 13, vers 40 og litt ut, vers 49 og litt utover. En evig ild. Helvedes ild, snakker han om. Det er på en måte så du kjenner litt det der
Hjelpe meg, det ute med oss. Alle sammen. Og de skal gråte og skjære tenner, hører du det? Det er Jesu ord fra Matteus 13. Paulus tar det frem i 2. Thessalonika brev. Han kommer med flammende ild, står der, og tar hevn. Og Peter taler om det i 2. Peters 3, vers 7. Og åpenbaringsboken taler om det kapitler for kapitler. Og ikke, ja, jeg må nesten bare si det sånn, ikke kom her til meg og si at Nytestamentet er skjult og taus om Guds frede. Det stemmer ikke. Det er mange eksempler vi har som kan bekrefte det. Så dette er jo selvfølgelig ikke for å skremme hverken meg eller deg. Skjønt, det kunne være greit det også for så vidt, at vi lar oss skremme litt av denne enorme Gud. Så vi kunne takke han enda mer for at vi har møtt det der vennlige blikket fra han. Det nådefulle blikket. Det vennlige blikket som vitner om liv, tilgivelse, godhet, miskunnhet. Ja, nå vet jeg ikke hvor tid var det jeg begynte. Jeg husker ikke hvor tid jeg begynte. Altså. Men jeg vil bare avslutte da med å si litt om hva ildsjøen er for noe. Denne fortapelsen. Det er jo egentlig ofte omtalt. Jeg nevnte det at både døperen Johannes og Jesus og Peter og alle disse, de snakker om det, men hva er det egentlig, sant? Kan vi si noe om det? Det er jo kanskje et av Bibels vanskeligste emner, dette her, men, og det er ufattelig på en måte, men likevel så sier han noe om det. Og jeg har lyst til å bare kommentere ørlite grann. Jeg tror for det første det er dette her som er på en måte overordnet alle ting. Den som setter sin lit til Herren skal ikke bli til skamme. Men den som ikke setter sin lit til Herren, han skal bli til skamme, du. Og bare det å måtte stå en dag og erkjenne det, og innrømme det, og si, jeg tok feil. Det må jo være en fortapelse i seg selv, tenker jeg. Fryktelig å bare stå der en dag og bli til skamme. Fortapelsen, hva er det for noe? Ja, jeg tenker, de som går fortapt, de vil i alle fall ikke få del i det evige livet som Bibelen taler så mye om. Å våkne opp en dag og stå der til evig avsky, det må være en fryktelig sak. Så de vil ikke få del i det evige livet. De vil ikke få del i herligheten, i arven som Bibelen taler mye om til oss. De vil heller ikke få del i det messianske riket som Bibelen taler mye om. Så vi skal få del i, vi som tror, vi skal få være med Kristus. Og de som går fortapt vil heller ikke få del i den nye himmel og den nye jord som det neste kapittel i Åpenbaringen taler om, kapittel 21. De blir rett og slett stengt ute. Borte fra Gud. Men Gud skal være alt i alle. Så jeg tror ikke det at de skal være borte fra Gud i den forstand at de aldri vil ha noe berøring med han mer. Men det er nettopp Gud i ild de vil få en berøring med og en opplevelse av i denne forferdelige ildsjø som er nevnt for oss. En opplevelse av Gud som ild.
Så det er ingenting som tyder på at den ufrelste eller den ugudlige vil være utenfor Guds nærvær i fremtiden. Det er en tanke som er fremmed for Bibelen. Død betyr ikke opphør av eksistens. Hverken legemlig død eller åndelig død nevnes på den måten i Bibelen vår. Men det er et pinefullt sted. Og uttrykk som gråt og tenners gnitsel og sorg og fortvilelse er nok for meg, må jeg si, når jeg tenker på ildsjøen. Så helt sånn kort oppsummert for den biten, så tenker jeg at det er to ting som i alle fall jeg tør si om det, og det er at ildsjøen vil bli en opplevelse av tap og ødeleggelse. Det er det ene. Og det andre er en opplevelse av en evig, uopprettelig tilstand. Det er for sent. Jeg tok feil. Nei, det er bare helt ufattelig å tenke på det, men lykkelig er vi, sant? Lykkelig jeg som har gått over fra denne her forferdelige død til et liv og en herlighet sammen med Herren. Så vil jeg bare avslutte da med salm 130 og vers 3-4. Det er et nydelig ord. Salm 130, vers 3-4. Ja, dersom du, Herre, vil gjemme på misgjerning. Herre, hvem kan da bli stående? Men hos deg er tilgivelse. For at vi skal frykte deg. Og det er på en måte en litt sånn sum for meg av dette her som vi har stoppet litt opp for nå. Altså syndenes tilgivelse, syndenes forlatelse og det evige liv som vi har fått. Og vi takker for det. Men midt i alt, sant, så kjenner vi jo frykten for Herren. Dette er vår Gud, dette er vår far. En enorm Gud. En ufattelig Gud. En forferdelig Gud. Men også en nådig og barmhjertig Gud. Sant? Som en mor trøster sitt barn. Slik trøster også Herren. Som en far forbarmer seg over sine barn. Slik forbarmer Herren seg over sine. Han favner alt. Men vi må ikke glemme denne siden ved Herren, herskarenes Gud. En forferdelig Gud.